svar på det vi spør om. Hva står det på det skiltet? Ja, 10, men... 10 står det. Ja, men... Og det kjørte de inn? Nei, jeg bremser ned, altså, med en gang. Ikke noen kvikkheter her nå. Du ser på skiltet kom så brått. De fleste skilt kommer brått. Ja, men... Jeg var nede med... En gang, ja, altså. Og de kjørte i 10? Ja, akkurat jeg så det, så jeg var jo nede i 11, tenker jeg. Jeg tenker vi sier 12, ja. Dette ser vi meget alvorlig på. Meget alvorlig. Farlig og uansvarlig kjøring. Nei, men det blir i hvert fall en bot dette her. Jeg kjørte jo og prikkfritt her. Det, vi kjørte ikke prikkfritt her når jeg sier at det var skilt her. Ja, men det har aldri stått her før. Det står her nå, ikke sant? Ja, men jeg kan ikke få bot for det. 5000. Meget alvorlig forskjell. Ja, men kan det ikke gi det folk 5000 kroners bot bare for å ha kjørt... Ja, enten kan de få denne boten her, eller så kan de ta lån på den kurven der. Kan jeg velge, altså? Ja, det kan jeg. Veldig populært, det der. Ja, det var morsomt. Da kan jeg heller ta lån på den, da, kanskje? Ja. Det er til inntekt for politiets julebord. Ja, men da gjør jeg heller det da. Da gjør jeg lov på den. Ja. Hvor mange lov skal vi ha? Ja, to kan jeg få. To? To er et lite level. Ja, det synes jeg var alt for lite. De fleste pleier å ta 5. Det er veldig populært lotteri her. Ja. Hva er det for lotteri da? 1000 kroner. Hva? 1000? Hvis man ikke skulle ta 5, ja. Ja, så må jeg gjøre det da. Ja, men må jeg betale nå? Det er trekning i kveld, nemlig. Under betryggende kontroll av politiet.